Ja, de, hold på å si, de ukene, ukene går jo kjapt. Da er det jagger meg fredag allerede. Så da er vi klare, da, er vi ikke det da? Til å lage en drink til. I dag tenkte jeg vi skulle lage noe vi har laget før, men ikke på rom. For vi skal lage på rom. Så har jeg fått tak i en Bacardi Reserva Octo, som er da en 8 år gammel Bacardi. Den har jeg smakt på allerede. Og den er veldig god. Vi skal lage en Old Fashioned på den. Old Fashioned. Må jeg lære meg at det heter. Så da trenger vi et Old Fashioned glass. Jeg har glemt å hente isen. Løper og henter den nå! Sånn, tilbake. Veldig bra. Og så trenger vi et røreglass. Skal vi lage en... Skal jeg lage den i røreglass, eller skal jeg lage den i glass i seg selv? Vi... Hva tenker dere? Jeg har laget den, jeg vet jeg har laget den, lager den ofte i glass. Vi lager den i røreglass, det er litt spennende. Da blir den litt, litt renere, skal vi se. Trenger vi noe mer? Vi trenger en sukkerbit. En sukkerbit, den slipper vi bare rett i glasset. Dunk. Rommen er forholdsvis søt, så her holder det med en. Trenger vi orange bitters. Da tar vi fra... Angensturo, skal vi se om vi har en annen som er orange her. Chocolate, Peugeot, Barexten. Der har vi også en. Spennende. Jeg tror vi tar den, for den er liksom litt jordete. Vi tar den. Og så er det pipett på den. Og det er så gøy å si, pipett. Vi trenger a few dashes of orange bitter. La meg lukte på den. Åh, herlig dussen. A few dashes. 1, 2, 3, 4, og... Sånn! Og så trenger vi noe å knuse med. Da er vel det eneste jeg ikke har, da. Der. Og så trenger vi 50 milliliter med denne her. Eller noe sånn. Det kan hende det var 60. Det må vi ikke si til noen, da. Sånn. Litte grann oppi. Sånn. Altså, ja, det er ur. Det var litt rart at jeg ikke hadde den andre her. Men vi rører ut det her, i hvert fall. Sånn. Bittelitt grann mer. Sånn. Prøv å få løse opp så mye sukker som mulig. Sikkert skal det her røres litt nå etterpå. Veldig mange bare dasher is og tjoms og rot oppi der. Og all spriten, det skal vi ikke gjøre. To isbiter. Litte grann. Og så begynner vi å røre. Ja, litt mer da. Sånn. Og så er det jo, som vi har snakket om før, er veldig viktig å ta isbitene, så du får med den ekstra smaken. En del av old fashioned er jo, old fashioned er jo også vann. Sånn, da er det cirka 60. Da blir den sånn passestor. Det skal ikke være helt glass av den her, for det er jo ren spagit. Sånn, ta risbitter til, tenker jeg.
Sånn. Det er all sukkeret løst opp også, regner jeg med. Skal vi sjekke, det er det. Skal vi smake på det da? Det er helst ikke. Ok, sånn, ny is. Sånn. Bare sånn at det jeg har sagt her, hvis det er noen nye som ser på her, så ikke ta isbettene hvis ikke du skal ha drinken selv. Bare løst oss. Bare sikre jeg meg på å si det, så ikke noen tenker noe annet. Sånn, og så den der. Sånn. Hva mer vi trenger da? Nei. Trenger litt av appelsinskall etterpå, men da er det that's it. Å, se på den da. Perfekt. Perfekto. Sånn. Og så har jeg en appelsin jeg har åpnet allerede, holdt jeg på å si, men vi prøver å få den ut av den uten at jeg klemmer alt i handa. Den er rett i munnen nå. Sånn. Liten sprit. Skal vi se om det er noe futt i den her da. Ja, det var jeg smådav. Ja, litt. Sånn. Der har vi en rum old fashioned som jeg gleder meg til å smake på. Jeg kan se for meg at den virkelig tar fram smaken på rommen du har. Mørk rom. Vi har snakket om det før. Du kan bruke hva du vil en old fashioned. Åh, hørte jeg klart det? Det skal smakes på. Skål! Åh, det var nydelig. Hva er det jeg kjenner der da? Jeg er liksom ikke god nok til å sette navn på det, men hvis jeg leser det, så kanskje... Warming notes of wood, apricot, nutmeg and butterscotch. Excellent neat, or in an old fashioned. Det står faen meg på nå. Fantastisk. Drink responsibility. Ok, det er jeg god på. Den er veldig... Jeg vet ikke hva jeg smaker her. Nei, jeg vet ikke hva jeg smaker. Det er i hvert fall kryddernotene kjenner jeg kommer fram, men jeg kan ikke si hva det smaker. Nei, jeg er ikke god nok til, altså. But I am enjoying it, som de sier på engelsk. Skål da! I dag tar vi helga som den kommer. Litt på helgen. Skål! Ta vare på hverandre. Så ses vi veldig snart.